Petter Northug puster og peser. Hvordan var kroppen din? Det var greit å kjenne gårsdagen og fredagen, så kjente oppvarmingen at det var litt dødt, men jeg tror jeg klarer å gå jevnt og presse bra i tre runder. Hva slags svar har du fått denne helgen her? Nei, veldig positive svar, og skøytingen fungerer veldig bra, så jeg var egentlig litt positivt overrasket ettersom jeg har vært syk en periode, og at det går så greit nå, så får jeg bare prøve å få litt overskudd nå mot Gjellivare og Kusamo, så tror jeg kan gå enda fortere. Ja, hvordan blir det Gjellivare? Jo, jeg gleder meg skikkelig. Det blir i den løypa der med litt korte bakker, mye svinger, så kjennes det blir tett og sekundstri, så det bør jeg forberede seg på at det blir krig der. Du husker at Markus Heller pleier å være best? Ja, han har tatt to år på rad, så det er på tide å sette den på plass, så det blir... Han er sikkert også trent bra uka her for å slippe opp når han skal åpen for hjemmebane, så det blir et råttere rest.